Jeg synes det er veldig bra at det kommer nye elevhybler. Ok. Jeg synes det er veldig bra at det kommer... Ok, jeg synes det er veldig bra at det kommer nye elevhybler. Det er veldig sosialt og bra og sosialt. Ja, jeg tror de kommer til å trives. Hei og hjertelig velkommen til dagens nyheter. Barndoms... Hei og velkommen til da... Hei og velkommen til dagen... Hei og hjertelig velkommen... Hei og velkommen til dagens nyheter. Hei og Hei og velkommen... herregud. Hei, god kveld og velkommen... herregud. Hei, god kveld og hjertelig velkommen til dagen... herregud. Hei, god kveld og velkommen... Nei. Hei, god kveld og... Hei og velkommen! Hvorfor gjør ikke det noe? Skal jeg liksom bare stå der? Hallo! Ja. Og... Det er jævla varmt her. Ja, her står det. Ja, men det er så varmt! Åh, det er så varmt! Åh, det er så varmt! Det er så varmt! Åh, det er så varmt! Det er så varmt. Jeg er skikkelig... tomatig også, sikkert. Det er sikkert pluss 35 her. Pluss 35, og inni her, det er jo... Det er jo som en bomba. Det er greit at jeg kikker i asken.